what she said. I don't think I love you no more. You never seem to call me lately. Okej, då är vi på vägen igen. En stund sen sista motorlagen, no? Känner jag. Okej, nu är vi på väg hem för Skue. Jag har fått lyfta däcket för det idag är punkterat som för att lyfta det. Jävligt. Och du kan se då att idag ser jag på min vanliga ICTF. Uansett, jag är på en ny cykel. Jag är på mopeden som det är en dödsmaskin som inte har speedometer. Och nu fungerar inte bensinmålaren heller, så det är lite dumt. Men ja, jeg har husket at jeg hadde lyst på en vintermoped. Nå har jeg kjøpt da en scooter, kjørte til skolen i dag. Det er ikke så ofte jeg gjør da, fordi det er ikke alt, og det kan være glatt og den slags. Jeg har kjøpt en Honda SFX 50 Sport 2003. Bås oppover bakka, men når jeg har fått turt alt, så går det så bare faen. Men oppover ser jeg ikke så mye å skryte av. Ja, jeg lagde en video om at jeg hadde tenkt å kjøpe en moped som skulle herje med om vinteren. Det gjorde jeg også. Jeg vet ikke om dere husker da, men for en stund tilbake siden så leste jeg på videoen om at jeg hadde krasjet på en moped. Jeg bare nevnte det som kjapt. Mopeden jeg krasjet på, da var jeg ikke denne mopeden her. Og da var en kompis som har en moped av denne typen her da. Så da var kanskje grunnen til at det ble en SFX jeg kjøpte. Fordi at jeg måtte jo, når jeg ødelegger hans sin moped, eller ødelegger de kåpene på mopeden hans, så må jeg da fikses opp i. Så når jeg kjøpte denne mopeden her, så sa jeg bare til han at han fikk ta alle delene han hadde lyst på. Og da gjorde han, og jeg sitter jo igjen med en brukende moped, så det er bra. Men ja, mopeden har hatt et røft liv allerede. Jeg kjøpte den faktisk for en stund siden. Jeg kjøpte den i november en gang. Jeg var på halsen, jeg, og hentet den her. Så jeg har hatt den en stund. Jeg har ødelagt den ganske godt. Han har vært godt brukt for å si det sånn. Jeg har vært i skogen med den og den slags, men jeg har ikke fått lage noen video på den enda, så det blir nå på nyåret. Velkommen til 2018. Nytt år og nye muligheter, så får du se. Dette er første videoen på kanalen min i år. Så det er jo kult da, guys. Første videoen blir på scooter, da hadde dere ikke forventet her på bakken her. Skal dere se hvor tre han går så jævlig dårlig oppover. Da gjør han. Jeg kommer meg opp da. Jeg har vært en gang hvor denne her har feilet på meg. Hvor SFX'en har gitt opp. Og da var jeg en oppoverbakke. Altså da kom, det var rett før en oppoverbakke, og så var det et kryss, sant? Så tenkte jeg, så var det en bil der, så tenkte jeg at jeg skulle slippe han ut, sånn at han slipper å ligge bak meg opp bakken, selv om han egentlig hadde virkelig flyttet for meg. Fordi at opp bakken så visste jeg at denne her kom til å gå veldig tregt, som du ser nå. Det er bongas. Men det bare er ikke noe liv i han. Veldig lite. Det er jo tross alt en moped, liksom. Men ja, da kjørte den bilen ut, og når jeg skulle kjøre opp bakken nå, så bare gidde SFX'en opp, han bare ville ikke. Da kom jeg meg ingen veder for å se en sånn, så da vet jeg at jeg trillet den hjem. Og da var det et ganske langt stykke å trille. Jeg tror det var rundt 10 kilometer eller noe sånt. Da var en del arbeid. Men ting var at han gikk for en del i sin nedoverbakke, han bare gikk ikke oppover. Når han fikk turtall så gikk han liksom, men oppover så bare gidde han opp. Men jeg har fått fikse det nå da, heldigvis. Men ja, 2017 er over. Det er ferdig. Det er ikke noe mer 2017 nå. 2017, det var et både positivt og negativt år. Det året jeg desidert har brukt mest penger i hele mitt liv. Jeg har aldri hørt i nærheten av å bruke så mye cash som jeg har gjort i fjor var. Jeg kjøpte jo lettsykkel og denne mopeden her, og lettlappen og en høy med drit, det koster masse penger.
Men jeg skal si at jeg angrer ikke akkurat på at jeg kjøpte noe eller jeg kjøpte. I 2017 så... har jeg vært innlagt på sykehus to ganger. Noe jeg aldri har vært tidligere i livet mitt, siden jeg var... når jeg ble født, liksom. Jeg har vært på sykehus, liksom. Jeg har brukt ting og sånt, men jeg har aldri vært innlagt og... logget på sykehus og... en natt, liksom. Men nå har jeg gjort da to netter. Ikke på rart, to individuelle netter på to helt forskjellige ting. En gang fordi jeg fikk sånn strømgjennomgang. Og en gang fordi jeg krasjet på moped uten hjelm, og så fikk jeg hjernerystelse da, kan det si. 2017 så gikk jeg ned 27 kilo. Og så gikk jeg opp igjen 7. Så gikk jeg ned 20 kilo. Det var bra, I guess. Kan det være det som skjedde I fjor da? Jeg fikk lappen på lettmotorsykkel. Det var jo gøy. Ellers... begynte på videregående. Bytta linja på videregående. Ja. Men høydepunktet fra 2017 tror jeg må bli... jeg fikk lappen. Eller kanskje når jeg strøk på oppkjøring også. Det mest positive øyeblikket I 2017 var kanskje når jeg fikk lappen. Det mest negative var kanskje... jeg vet ikke, når jeg strøk på oppkjøringen kanskje. Ja. Så om dere vil, kommenter kanskje hva som det beste som skjedde med dere I fjor 2017 var. Jeg interessert I å høre og lære om deres siste år. Det hadde vært litt interessant da. Så jeg vil skrive hva det beste som skjedde med dere I fjor var. Kanskje også det verste. Får vi høre litt historie her, og da da liker vi. Det så kjekt å kjøre, spesielt I svinger så synes jeg skuta skikkelig gøy. Jeg vet ikke faen hva det med sånn skikkelig svinger til deg, så skuta bare jævlig gøy. Hovedveien. Da en drittplass å være med denne mopeden her, skal jeg si deg. En drittplass. Men nå skal han på hovedveien. Da blir det gøy, eller hva? Tror du hvor kjapp han oppe her da? Jeg helt sikker på at jeg kunne sprunge fortere på siden. Det går jo faktisk så tregt. Sjekk aksen da. Lean chap. Det fint nå da. Det ikke så kaldt å kjøre, altså det litt kaldt liksom. Men når man kjører moped så går det ikke så fort, så det litt begrenset. Hvor kaldt det kan være. Men nå så det liksom fint. Altså sånn som I dag så kunne jeg lett ha tatt ut lettsykkelen min for en tur da. Det hadde ikke gjort noe da. Det var gøy da. Hva det der for noe? Hanske. Bare låg midt I veien. Chilla. Problemet med å ta ut lettsykkel på tur at han har ikke skilt, altså. Nede over her så kan det jo hende at det går I mer enn 2 km I timen, da. Fortere enn dette her, så ikke han kommer til å gå noen gang. Se hvor kjapp jeg da. Jeg kjører I 0 km I timen. Ja, ikke hva da. Mosterhavn. 6 km. Moster Amfi. 6 km. Moster gamle kyrkje, 6 km. Så vet dere da. Oi, satan I skatte, jeg så ikke den bilen der. Jeg har ikke speil heller på denne mopeden her. Jo, jeg ble stoppet på denne mopeden her. En gang, når han så ut akkurat sånn som han gjør nå. Lyset var like dårlig, eller... da var lyset på liksom, men han drev å blinke. Det var ikke noe jeg kunne gjøre med da, om jeg kan. Ja, det funker ikke, dessverre. Men han drev å blinke, sant? Og ikke sant, jeg kjørte, og så satte jeg meg I ro på parkeringsplassen før nå, bare satt mobilen min og chillet litt, sant? Og så kommer det en politibil. Kruse, sant? Og så bare setter han seg og parkerer i en sånn lomma der. Og så kommer det en til politibil, og så kjører og parkerer den lomma der, og så bare sitter jeg der nede, vet. Og jeg ville ikke kjøre, sant? For at denne mopeden her har jo... han har ikke speil, lyset dårlig, han bråker som et satan, ja. Sånt, sant? Så jeg... altså, bare på en del speil, så jeg jo da... grunn I massevis, det jeg med visning. Bare se på mopeden, men grunn I massevis, og så jeg jo... det jeg med visningen, så jeg jo helt råten ut. Men uansett, og etter hvert, når jeg bare satt der, sant? Så kom han ut og...
Jag har speedometer, men så gick jag heller inte. Så kom han ut och så spurtade han varför jag satt där. Ja, då sitter han på mobilen och sånt. Jag är ute på tur med mopeden min. Och det var som klockan ett på natten liksom. Det var nog i julaferie. Jag bara gick ut mitt på natten för dörren, men det var ju sånt långt. Jag bara gick ut på en mopedtur mitt på natten för jag hade lust eller sånt. Jag tror att det bara, ja, jag bara gick ut på en tur med mopeden liksom. Så han bara, ja, hur står mopeden med den då? Ja, han står där borta, så jag kan bort sånt. Såg på han. Så absolut ingenting. Ingenting om pennen, men ingenting av, ingenting är något som helst. Om pennen ser inte ut i månaden. Sån helt ärlig. Men kan du gå och se på han liksom? Ska jag köka klockan lite? Skulle ta tidigt på skoldag, vet du då, det är lite. Tolv. Man kan köra en här och köra på han liksom. Tatt något av där. Jag har hört en lydsvitch, var så god kanske. Jag tror inte då. Så här igen. Oj. Da. Det är inte helt friskt. Uff. Ska ta ett bild av den. Jag har dem på Snapchat förresten. 1-2-2-1-2-3-XD. Här är namnet mitt. Men ja, han gjorde av politiken, gjorde av, så spurte han om jag hade legitimation på mig. Så sier jeg han, var jeg går som heter, han bare, ja ok, men du burde kanskje føre hjem noe sånt, fordi at det er midt på svarte natt, og ja. Altså spurte han hvor jeg bodde og sånn også. Jag tar en liten omväg, jag aldrig skadar någon eller hur?